jedny. Egon. Ej, vaj tom plan te odneso, ej. Tak jedem jak til. Først man opp på flanken. Og 360 ute. Ja da! Odne lander den. Og drar han seg opp igjen. Så får vi se om han klarer det da. Dette Odne skal gjøre noe, gjorde jeg i 2013. Da vant jeg junior NMR i Røndal. Kom igjen, Odne. Lite fart inn. Droppe ut. Doppeldroppe! Ja da! Nei! Ja, måtte ned på der, Odne. Uheldig. Ja, det bra, gutt, så. Det var så nært. Det var så nært. Ned mot streken for Odne sin del. Går rett ut streken. Ja, der så det hardt ut. Den har landet den, Odne. Ja, det bra. Det godt, gutt, så. Litt ned på måten. Men det lovlig i dag. Ja da. Gi Odne Kvål en stor applaus. Nå tenker vi Marianne og Lars letta når han er kommet ned like heil, så han gikk opp.